Norsk mester i kusking flere år på rad, velutdannet og med kjempesuksess i Nord-Norge. Som travtrener bestemte harstadværingen Stine Malene Bendiksen seg for å flytte sørover. Sitt eldorado fant hun på grensa mellom Hole og Ringerike, nærmere bestemt gården til Jørgen Mo. Nei, det er klart det er spesielt, det er det. Og særlig, det var litt sånn artig også, for det er jo eventyrene som ble skapt der, eller som ble skrevet ned av Jørgen Mo. Og vi har jo egentlig lagt ut på en eventyrferd når vi satset og drar fra Nord-Norge og sørover. Jeg har aldri bodd på Østlandet før, så for meg så var det et stort steg å ta. Sammen med assistent Ina tok det lang tid før Stine bestemte seg for hvor hun ville bosette seg. Jeg vurderte lenge å flytte sørover, og vurderte mange alternativ til staller. Men jeg fant egentlig aldri noen plass som jeg følte at min treningsfilosofi kunne komme ordentlig til rette. Men så ble vi tipset av veterinæren etter Hafnor om den gården der, og når jeg kom dit og så de mulighetene og det fantastiske stedet, så var jeg ikke i tvil om at skulle jeg gjøre det en gang, så var det nå. Nei, i Nord-Norge så er det den heldige situasjonen at sporten er enda ganske ung. Det Harstad Travpark, som er totobanen i Nord-Norge, er ikke mer enn 20 år gammel. Så jentene har liksom fått sjansen litt mer. Det er ikke så mange proffkusker, mannlige proffkusker der oppe, så det er lettere å få sjansen og få lov til å være med. Her nede så er sporten større, og de store løpene kjøres her, og ikke minst mer sentralt, det er flere baner. Så har du en bra hest og klarer å trene frem en god hest, så er det lettere å være med i de store løpene. Jeg er opptatt av styrke og utholdenhet og bevegelighetstrening, og bruker metoder for å være helt sikker på at vi trener riktig. For hestene, de er som folk, de har forskjellige muskelfibertyper, og de har forskjellige nivåer de trenger å trene på for å utvikle seg på best mulig måte. Så vi bruker pulsmåler og melkesyretesting, blant annet for å kontrollere at vi trener helt på det nivået som er til det beste for hesten. Det er en greit tempo. Nei, jeg har høye ambisjoner. Jeg håper at vi skal kunne være med i de største løpene. Og først og fremst utvikle unghester, det er det jeg drømmer om. Å få start på helt på nytt og temme dem og ha med dem og gjøre fra dem er små. For den tilliten du liksom får i hesten, det er mye av det som driver meg. Og det å drive med unghester, får du liksom være med dem fra dem helt små av og prege dem. Og det er kjempespennende. Du må jobbe hardt og du må stå på, så du må ha guts og være villig til å ha det som en livsstil hvis du skal leve av dette.